Hallo, hallo, YouTube, og velkommen tilbake til en ny episode av Luddelabben. I dag ser vi på en mod som heter så mye som Telepads. Og det den gjør er at du kan lage disse her. Disse her. Telepads, se på det her, det er dritkult, ikke sant? Måten man gjør det på er, tre glass på toppen, solplate står på sidene, en enderpearl i midten og en block of iron i midten, så får man to slike telepads. Nå lurer du sikkert på, hva gjør en telepad? Jo, du kan legge deg ned, og så kan du navngi denne paden her. Jeg kan for eksempel kalle denne for Luddelabben. Så trykker jeg på enter, og da får jeg altså en register som registrerer alle padsa som er satt ut, rett og slett. Så steller man på her, og så ser du at nå skjer det ting. Det kommer masse sånne animasjoner. Og så er man inne her. Og her kan man teleportere. Den her lagde vi nå, Luddelabben. Og 1, 2 og bacon har vi laget. Så vi kan prøve 1 først. Wow. Nå teleporterte vi hit. Det er utrolig kult, ikke sant? Og hvis man høyreklikker på den, så ødelegger man den. Det synes jeg er litt teit. Men ja, hva så? Vi kalte den her bare for Extremis. Men det er bare å høyreklikke på den, så er den ødelagt. Så det skal ikke så mye til for å ødelegge den. Nå kan vi prøve å teleportere oss til toeren. Da kommer vi hit. Og nå skal vi endelig få prøve bacon. Jeg glemmer at du har testet bacon. Bacon, bacon, bacon. Wow. Se her, dette er Luddelabben sitt hemmelige bacon-rom. Eller, det er ikke så hemmelig da. Det er en trapp ned hit, og vi burde ha skjult det litt mer. Men her lagrer vi altså baconet vårt. Det lagrer seg her nede. Vi har mange kister under her, og kan du se, som vi lagrer massevis av bacon nedover her. Og det kommer evig bacon her. Jeg vet ikke hvem som slakter alle disse grisene, men det skjer. Tydeligvis. Så da kan vi egentlig bare fjerne denne paden. Og det er vel egentlig alt denne moden her gjør. Eller alt og alt. Jeg synes det er veldig kul, ja da. Det den også gjør er at den tukler med interfacen min. Se på det greiene her. Altså det jeg mener er at den gjør den GUI scale til normal, ikke large lenger. Jeg liker den på large. Jeg ser dårlig, ikke sant? Men jo, dette her har vært denne episoden av Luddelabben. Husk å trykke liker og foreslå andre mods som jeg kan sjekke ut. Så ser jeg sikkert på de. Ha det bra!